Hei, mitt navn er Hamza Mayo. Jeg er eier og designer av klesmerket Mayo. Dette er mitt intervju med The Freeman Culture. Brother, I'm peeking. I've been going blind and you seen him. They just turning up what I've been in. Where I'm elevating, no ceiling. Two meanings, yeah, I'm drop top scheming. Jeg måtte hilse på alle komisene. He came from my semen, the meaning. I'll be making it peaking, teaming. No, we burning up. Hot, like me green steaming in a stolen truck. Guess I'm on my way up, and some don't wanna see that. But that ain't nothing new when you be black. Keeping it moving, like a brother trying to dodge a shooting. See you end up seeing on the news. How I'm catching bodies like a male cheerleader. Jeg er en 24 år gammel gutt fra Etterstad. Jeg er født og oppvokst der. Eller jeg er født på Gjøvik, men flyttet tidlig til Etterstad. Spilt fotball stort sett hele livet mitt, men fant ut senere at det var noe jeg ikke kom til å bli. Men jeg ville fortsette å satse på noe der hvor jeg kunne være min egen sjef, og fant senere ut at jeg ville bli en klesdesigner. Og nå driver jeg et klesmerke som heter Mayo, og har drevet med det i cirka et år, men lanserte det i desember, 13. desember, nærmere sagt. Mayo er et high-end klesmerke som er basert i Oslo. Visjonen med klesmerket er å få et merke som er pent nok til formelle anledninger, men samtidig klær som du kan bruke på skolen og til vanlige anledninger da, uten at det blir for pent. Grunnen til at det her er min visjon er fordi at jeg personlig er veldig glad i å gå i chille klær, samtidig som det er litt kult og pent. Jeg hatet å måtte dra hjem for å skifte, bare fordi at jeg skulle på noe mer formelt. Så planen med hele Mayo er egentlig at du skal kunne gå med den samme genseren, både på skolen, men også på Stratos, og du ser fortsatt bra ut. Det hele startet med at jeg begynte å sy om et par plagg hjemme, eller faktisk redesigne de. Jeg sendte de enten til skreddere, der hvor jeg hadde på en måte sagt hva han skal gjøre med det plagget jeg hadde hjemme, eller at jeg for eksempel bare gjorde noe med den uten at det krevdes at det måtte sys på et eller annet. Og jeg fikk god respons på den, både på skolen og med venner. Og senere så fant jeg også ut at jeg vil være min egen sjef, og jeg vil drive med noe kreativt, og jeg var veldig glad i å designe klær. Og derfor så startet jeg med et eget klesmerke. Det som gjør Mayo originalt er at hvis du har et klesskap med Mayo-klær, så vil du for det første se bra ut, og for det andre så vil du føle deg komfortabel. Det som har inspirert meg med å drive med et eget klesmerke er først og fremst familien min. Både moren min og faren min driver med noe eget. Mamma eier egen klesbutikk, så jeg har lært litt om forskjellige materialer og så videre. Og i tillegg så har jeg vært veldig fan av merker som Givenchy og Dior. Og liksom prøvd å tenke at ok, jeg har lyst til å gjøre noe stort selv. Jeg vil følge mammas og pappas fotspor og være min egen sjef. Og derfor så vil jeg også starte med et eget klesmerke. Teamet mitt er på rundt 8 stykker. Og jeg startet med klesmerket alene, og det var det jeg ville gjøre, fordi at jeg visste at jeg ikke hadde penger til å betale andre. Men på veien så har jeg møtt utrolig mange kreative mennesker, og som vil hjelpe til. Og som sagt så er jeg en klesdesigner. Jeg har ikke greie på veldig mye annet innenfor en business, hvordan den skal gå. Så vi jobber stort sett på kontoret alle sammen. Noen er her ofte, noen er her veldig lite, men det er fordi at vi trenger dem veldig lite. Og de utfyller faktisk de egenskapene jeg ikke har greie på. I det jeg lager en kolleksjon, så henter jeg masse inspirasjon fra spesielt når jeg går ut i gaten i Oslo. Det kan være en 12 år gammel gutt med en hettegenser som er dritkul, og noe jeg liksom tenker sånn, altså min opprinnelighet er jo det at jeg redesigner klær. Det var det jeg startet med. Så mye av det Mayo innebærer er klær som jeg tenker sånn, den genseren kunne vært dritkul om den hadde hatt større hette eller lengre armer eller et eller annet da.
Så det kommer veldig mye inspirasjon fra gatene, og når jeg reiser ut i verden også, så henter jeg mye inspirasjon. Og prosessen er egentlig bare at jeg setter meg på kontoret og tegner 1000 tegninger, og så velger jeg de beste. Og så starter vi med å sy klærne, lage samples, og de vi er fornøyd med, sender vi videre til fabrikk, og de vi ikke er fornøyd med, har vi igjen her på kontoret. Det å være sin egen sjef er kult, og det er dritgøy, fordi jeg kan gjøre som jeg vil, men samtidig så må du ha disiplin, og du må vite når ting skal gjøres. Det er mange som tenker sånn, faen, jeg vil være min egen sjef, så da kan jeg stå opp når jeg vil, og det er ikke alltid det er sånn. Det er noen ganger du må på møte klokka 9 på morgenen. Men jeg har alltid tenkt, ok, jeg har lyst til å drive med noe selv, men det er ikke det at jeg har lyst til å være min egen sjef som driver Mayo. Det er det at jeg vil designe klær. Da jeg var ung så var jeg en feit liten kid, faktisk. Og derfor måtte jeg starte med fotball, fordi moren min mente at jeg måtte slanke meg. Så det har egentlig ikke noe med Mayo å gjøre i det hele tatt. Men jeg var kreativ, det har alle lærerne på barneskolen og på ungdomsskolen sagt. Jeg kommer fra en familie som er veldig kreativ. Moren min har en egen klesbutikk, og hun startet med det fordi at hun mente da at afrikanerne i Norge trengte klær som de ville føle seg komfortable i da. Faren min drev med eiendom, og var sin egen sjef han også. Så selv om foreldrene mine har vært veldig sånn, du skal ta deg en utdanning og du skal fullføre skole, så var de aldri imot at jeg ikke driver med journalistikk i dag, siden det er det jeg tok utdanning i. Men de er dritglade for at jeg gjør noe for meg selv. 13. desember 2015 lanserte jeg Mayo. Vi hadde det på Mesh, og det var utrolig vellykket. Jeg vil si at det var årets show. Vi hadde opp til 400 mennesker der inne. Køen gikk rundt Fernie Jacobsen, fikk jeg høre. Og det var folk som ikke kom inn, og det er litt stas. Men de dagene og ukene før moteshowet var et helvete, men lærerikt i tillegg. Vi hadde samarbeidspartnere som ikke holdt avtalene sine, som gjorde at vi måtte døgne i en uke i forveien. Men jeg har et veldig sterkt team, og vi har gode venner som vil hjelpe til. De dagene før, og hele moteshowet faktisk, var det jo bare venner og teamet mitt som arrangerte. Jeg hadde faktisk ikke noe med det å gjøre selv, selve moteshowet. Som sagt, de dagene før var veldig tøffe, men både mor og far og lillebror hjalp til. Lillebroren min kom opp med mat stort sett hver dag. Jeg hadde venner som var her, som hjalp til med både å sy og planlegge moteshowet og så videre. Så at vi hadde årets show er ikke tilfeldig. Det er fordi at det er folk som har stått på dag og natt med å få det til å bli det beste showet i 2015. Planene for året 2016 er først og fremst få folk til å skjønne at jeg er Norges beste klesdesigner, for det mener jeg sterkt. Nummer 2 er å pushe ut vårkolleksjonen. Den kommer til salgs. Og så skal vi også lansere høstkolleksjonen, og det kommer til å komme veldig mye nytt og mye kult. Og jeg gleder meg veldig til å vise dere hva Mayo kommer med. Brother, I'm peeking. Brother, I'm peeking. Brother, I'm peeking. Yeah, that's the reason brothers be peeking.